Bara för att du ska höra sannlagan ena för din liv. Så det tog på att du varst og sart, og innsart, av sangurin og tånløykeren, tja Eivør Polstøtter, som tilbydende for landet i det, forgantande, trøllbindande fænanskaper, ur enda i annan. Løgene så du først så gammalt, så skjalt og luknande, men det alt galdur og gandur og galdur og gandur og trallkon og ditt og ditten og datten. Lust etter du. Og det trøllbindande. Det årene her, og det som hun synger om, det det gamla som føringar tro og at høyder våre høytner. Og som kanskje høytner føringar trygg var enda på, jeg vet ikke. Men at det høyendomren og egentlig gandur og vattrar og trøll og ditt og datt, alt her som gonger atter til vutsinga øld, men som godt nok gammalt, men gandur og tremanskap gammalt. Det gammalt. Men det altså hva det og jeg tåler det slett ikke. Gå til det slett ikke. Lust etter en sending her, vi Sakras Hammer, og så det for å løte så Eivør etter, Eivør. Man overhøver sådjande og vitande, og høyrer hva den sier, altså, det alt. Og hvordan hun danser, altså, flakrar som en heks, som en vattur, som en vattre. Og synger på en sånn mantra mata. Akkurat som hun synger, hon sjálv i transo, og hon fører de som høyrer henne i transo, og det hva det da? La meg si etter hva det Det som hon tar synger om, det virkar inn av ditt sinne og hjärsta. Og du börjar, hevur du hon og hjärsta, så gav tekker du det. Og hva hender så vidt der? Du blir mer og mer, kanskje ikke bøyna ved, men du blir mer og mer og mer og mer og mer. Trøllbunden. Hva det? Ivetidjen, bunden, avnøkron, det kommer ut, det teker feste ut her og bindur til. Vi vet at her i evangelien at tryggven kommer vi tog som hårst verur, og det som hårst verur kommer vi åre Kristus. Vi skulle høyra, og så tryggva vi det hjertan, og så skulle vi hjatta, og så det snart kommer luiv i okkon. Tryggva god vakt opp Jesus fra deg, og hjatta vi akkurat munni at han herre, okkara herre, så vi frelst. Det just så løys ta ønda arbeid, røysne til vi at det særlige og i jøgnon musikken tjattekon. Tjattekon hadde ikke mye musikker. Altså, det så lengt siden at jeg hadde blitt rikt opp vid råd alt som det Det var for 94. Jeg åtte fullt av alle møvlen skrambel musikk. Hele andre gjør med hverandre vi var skatt. Hatta skal du kappa av øynafri allar og omgående kjeipa neka av sånne attor. Ikke lurt etter sånne her, ikke av neka vi etter gjerra. Det var sort. Det var en halv svarte påse, skrellepåse, altså skrell. Bæja av vondun og fløvun, og en rikva fløvun. Øysne så semi-kristi, for øysne vekk. Så da jeg høyre til at nå skal Eivør Polstøtter framføre og i Gøte og kyrkju, så rist jeg høyde seg hva feilet til den Gøtemannen. Til høyden av pakk.
Det kan høytna pakk. Og at det kristne som har hån av eisen lorsen, det er starblind. Vars du, la meg si at det er at det her vi ødelen til gamla som var i myøld, en kristendommen vann fram. Hvordan vann kristendommen fram? Reformationsbibelen kom ut, og så vetjingarørslenar, uthetlingar av Guds anda, vetjingar, hvordan var det åren til? Og katolsk og svartast og myøld, hvordan var det her? Gamla koner saut og skjaldra og alt så til. Sungu gomul kavhøyen forbanna i skjaldur. Okkur skuithamrand skuitbutt. Og så sungu der, så skulle der kvea ditt og kvea datt. Det er så det er ikke alt lukka ringt, men nekva som gamle sangunum og gamle søvunum. Det er bandfalki. Og det skapar en av seg trygg som en falsk trygg. Den eneste sanna tryggven til av God Jehova, son hans Jesus Krist og halk andan. Den tror jo enda God, det er den eneste sanna tryggven som Det er den eneste sanna God som Alt anna nekkar andar affær, så det illa andar. Allir som tror 30 millioner andarnir, eller godanir i India, det illa andar, for han eneste dem. Shiva, ditten, datten, og Bahai, Ulla, og hvert pavnvøyde, Mohammed og Allah og alt det der, hatt og fænum stendt at det der. Djevelen, og tjana. Det var det nekka kraft til anda gjerra, så det Satan som egentlig her. Og så vet man til, jeg kjenner det, eller vet hvordan det fra Bretland av. At her var fullt av heksun og gandakallun. Altså som hødde vi ytlar andar å gjøre verilige, og hvordan få det samband vi tøyr. Sinja sin i av oss transer, og sier av oss år, og sinja av oss forgandande, mantran, ikke formenande, men menande. Menande år, oppi saman. Hva hender ta? Du synger til nå ofta, så kommer anden fram som du synger omtla til. Det er samme som gong fyrir nere i Afrika. Trollmennir her, sitter rundt framfor en ball her, og maler seg, og brenner av oss røy, og så får det synge. Enek på samme måte. Satans forbanna helvetes lorst. Hverskje møyr etla minne. Kan jeg holde seg tikkun? Trøllbindande, trøllbundno, Satans bjálgunun og enek. Enek. Satans lorst. Lukka som Eivir postøtter nekka Satans lorst. Og det er ikke, nu kallir det ikke til, jeg sier det til. Hatt det som rønner vinna innpass inn i førjar, og det skal blandast på i alt, det skal inn i kyrkjenar. Du kan ikke hitje etter en penare førskare sending, utan det brenner så i mer. Og galdrande. Hvor skal galdur Galdur gandur. En galdra med en gandakallur. Og jeg skal bare løyte på Eivor Poster at du ikke tog mynden av å si at jeg skal hatt det her til en heks. Hatt en heks! Harre, eiene, klæene, danseren, ljaue, årene, alt fra øynene enda i annan, sier mer hatt en helvetes heks. Tykker jeg Eivor Poster. Og en helvetes heks.
Tid som ikke sødja da, tid blind. Tid som ikke kunne innsødja da, men sødja da og høyra da, og ikke vil innsødja da. Tid langt for gandai. Og da jeg sier helvetes heks, så har vi ikke spilt han ut til det forbanna nekka som helst. Jeg har sagt hva det er. Hatt det en helvetes heks. Tenk hva det er. At han så slipper inn i gøt og kyrkju, ja, ta undrar meg som pinn. Til tåla Anne Jesu Mettebell og en satans balsprest tåla dit og elskar hana. Ja, så det et balspakk. Det ikke Guds folk. Det kavhøyen. Så kunne de fære til alters og få okkur rundt i munnen og skåla det nye og signa det og ditt og datten til høyene lukkaval. De blanda ikke kristendom og fænaskap saman og signa det og sier det føynast ordan. Det anna kvørst. Og de som blanda alt saman, de jo ikke kristen. Det kavhøyen. Kan jeg også sette inn kjelden i østene? Løygaring. Det tås av om at her vi tikkun, så får man motstår fra tikkun. Det viser hva det er oi tikkun, og jeg var ikke her til å få det herfra. Jeg til litt og pætasten her, og blanda det kom vitta, og til dere, du veist, så fevne alt nøy, og sitter han da grønt, så sier, her av gode, og hatt ikke. Hatt høylagt til en strika her. Hver herrans sujo? Han velger nu, strikan her. Det kommer i rommet så striken her, så hatt det ferdut. Da du kommer iver her, da glömmer det her, til blandet ikke alt saman. Det blandet ikke alt saman. Da leser jeg en bok og gjørskveld om israelittaner. Tar tatt og herran noen, men øysen i offerhedgen, men så hadde de haft disse offerhedgene, og det ble vi et offer oppi offerhedgen som var høytner. Høyenstå, gommel høyenstå, men nå offrer vi bare herren her, du veist. Og så har man ikke riktig opp i rød, så tjekker en stort tog, så ble det atter, man offrer atter til bal, at de så med støvene. Nå, så rønner man seg, og så offrer man herren, og så til bal, og så herren, og så til bal, og så først om Anna. Det som verda rettet til at det var til å offre, ikke å offre hedgen, men bare inn i tempelet herrens. Det visste de vel, men det klarer de ikke, det ville de ikke. Herren åtterstår av hjärsta. Tid som tåla eivor polstøtter, tid som han var fragt og i enek og øren slukon, helvete satans lorste, tid og fotl og i satan sjálve, det skulle du bare få høyre fra meg. Fotl og i satan. Satan var langt slir raud ut i kun. Nevner man det så blir det ill. Hva det ikke vil? Nei, vi vil ikke slippe til å trøllbinding. Det ble en trøllbunden. Det bare tog. Ikke trøllbunden av sted. Jeg har slett ikke høyret det her. Eivor påstøtter vil hive ut høtt og hæl og kvusl og hatt og høyla lorste. Hon, sammen vi høytna kyrkjestolen og gøt og foklafyr og atlastan her tid som tåla Anne Jesu Mettebell og her var henne som tykkere prest. De kunne gjøre så vel vende om hver tann øynast i øynavdekon. Og tid som hava fragt i oss nær, stolast nær og ville hava hetta blanda hatt og tykkere gods tilbyan. Til tilbya ikkje god, til tilbya ikkje god og satan og i gods kyrkju. Det ikke Guds kyrkja. Gøt og kyrkja ikke Guds kyrkja. Det Satans tempel. Det kunne gjøre vi hva du vilja. Så en med å tåre sagt som sannløgan. Gjør så vel. Det kan høytna pakk. Sart du.
Du synger ikke gand og gand og trøll og gand og andar og gand og fænaskap og gand og atter gand. Utan till rättliga in Louisand att du är alltså vad feilar det för så bergtisch na gand. Vad är det för näka? Och vad sagt ut som en häx? Vad feilar det? Ja, hon är en häx. Hon synker forgandan och att lära forganda ävane. Ja, vad gång så för här? Vad gång så för sig här omskilta? Ja, det som du sagt här till att här är ytterligare andar som virkar i en människa stackala vatte som fär sanger för ytterligare anton och synker som hon var trollbunden till det hon och det som höran och fylkjenne till blå trollbunden av henne vad gång så fyrir sig här fännaskapur du ser så det du hvis du ikke du så at jeg kallar det tryggvand så du er starblindur du er forgandaur du kjeldeklotte du er forgandaur som jeg har hørt flere av de talerne som jeg har lurt etter så årene sagt ut av netten. If it walks like a duck and quacks like a duck, it's a duck. Hvis det ganger som en donna og leter som en donna, så er det en donna. Hvis det synker som en heks og leter seg ut som en heks, og bare synker om hekserskap og andar og trøllbinding og bla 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 og andar og galdur, så er det en heks. Det avdukker seg selv. Innlysande. Du skal bare huske om alle satans sangarer så gjerne søtna hønsbørde. Elvis til dømes. Og Beatlaner og kvart hundemøyde. Rolling Stones og ditten og datten. Kjemer du inn til det, lursa dette du, så er det okkult. Og er det ikke okkult, så er det for det langer nøy til å gjøre sattmål av satan. Totale satanister. Beatlaner var alle i Himalaya og lærte å meditere og finner råd fra omkring hinduaren og ditten datten. Størst og satans vittløyngar nekrand høyt er færa fram og gjør noen taunløyg. Det då satan som ungen annar, til han var Arnan fell, Arnan han var kastet ut ur himmelen, så var han lovsångsleiare i himmelen. Det tog. Så hatt då han å lære til kun. Og hatt brukar han, ångestan som nek som er gøtt og sante, og inn i gøtt kyrkjo. Gjev mer kraft. Det gonger ångastan så stor avgoda tilbyan fyrir seg, som i samband vi moderne framførslo. Tog at man løyder etter en høstjylun år jeg kallet her, og hva er det kallet? Idoler. Og hva merker et idol? Et idol merker en idol. Hva er det? En avgoda standmynd, som du tilbyr. Og gjør det her, ja, det gjør det vust. Du er de prysa. Hvordan prysa du? Du lytter hentur, og du uttrykker at dette er fantastisk, dette er det beste jeg opplever, dette er topperen av ødlom gavene jeg ser i løyven, tider og super, altså tid skoina, og tar som framfor at tar til nekka uttøymen som til nekka som vil metta uttøymen. Hva er det til? Til det samme som vil metta i øynen svikaprofeter. Øyne vittløyere. Til det som øyre færa til Guds, til han verdur til. Han er den eneste sanne Gud og Jesus Kristus.
Det vill säga god fären, sonen, halvtje anten. Han har fått henne tilbyan. Han fikk munna tilbyan I morgon. Munna hendur för upp och I prysa och signa han och säger vi han tilbyet här. Og han tar øyneste som litt munna hendur upp för och kan synja eller prysa. Prysa ongon øren. Ongon sangare av nokons leie, ongon politikare, ongon løyare av nokons leie, prysa eller bodje med fyre, skrujer skravene fyre. Iverhøver ikkje. Utan Jesus Kristi. Han den øynaste. Tykkara idoler som til fylgja. Til fåast vi avgåta tilbyan. Og til trøllbunden for gandaie og det som djevers ned sangaren om kraft. La meg si at det point fram ute. Det Satan. Han som hever gjort eiver påstøtta populæra, eiver påstøtter og tøyr populær Satan. Og alt det her I heimen, det som heimen framfører, det omgående, det kommer omgående lengt, utan det frekt og av grønnsene til å være satanist, men det grønnsene til å være satanist, så det det. Hvor skal det legges jo pæt fennskapet? Hvor skal det legges jo pæt? Det nærster til, men det må ikke være alt for lengt, til så blir det så anstikkelig for de fleste, men det legger det seg opp pæt tog, ferdig at han veien, så det av tog. Så fører det til det. Du lurer etter tog og etter det, og så vil du bare ha mer av tog. Hva det da hent? Du for gantaur. Du for gantaur. Inn I Gøtekirkju. Under en Bals prest I Danmark. Anne Jese Mette Bell. Ja, men hun øyder Anne Mette. Nei, hun øyder Anne Jese Mette Bell. Så hun flatta, hennes navn flatta inn I Jesubel. Og nu vil det føringar heva omkran at oppfylla et starv om mentan, det var akkur mentanar starv. Nå sies, akkur sia ser etikk, sia frøy. Og tar sete henne, størsta balsprest nekran tog. Og folk ikke, jeg hatt det bare til. Men jeg hatt det som du ville heva. Du får det her, du klar til det her, du hava nøsen av vente handa veien. Du får det tatta. Jeg etter ikke av oss. Jeg etter Guds år. Det min andalig mæter. Det det som mette med vi. Det det som varsjer min eie vi. Og min anda og min sal mot hjärsta. Dagliga. Anjana. Amen. Og nek, så du får sånn og første av 15, hva var det? Det så halva vegna skjaldur, og halva vegna, du vet ikke, at vi støtt oppi I Himalaya omstande. Og vi søtja tret og appelsingult klattar reka munkar genge her. Nei, ta sin ikke føre skjaldur. Nei, nu vi atter I Himalaya. Nei, nu det føre skjaldur. Hva det? Man blandar gamlan førskan fænaskap saman vi hindu fænaskap. Og så blandar man det saman, man rör man spøyder og støyder avust, og man kører en deia rottuner I her, og man kører, man ser høtti av en høn, og her kører blauen I, så rör man, og så leter man alt folk I drekka det. Og så spelar man så fittor, og så man I badnagæren og synger for badnen og alt det her, ja. Synger det om fænaskap. Hatt det til. Tider satanister. Det visste jeg ta, og det var det bedre nå. Og nå tror jeg enn ta å si det. Tider satanister.
De kunne gjøre så vel å vende til Jesus Krist, men det gjør det slett ikke. Anker at du kan heve øynene for verre, og det som ligger oppe her, det som lurer, det som fylker det kun hever lykke som smakka og hukt, og kjenner til kristendommen, om det var noe av sånne fleste, da var det ikke det helt til ta. Men hvert, det var høyt i hele atter, og tenne satan atter, vi turbokraft. Og hvert har man hender, sitter det i en kyrkje, så sitter det sammen, og man ser bare djevelen øydekon og ivdekon. Fullkomelig. Det øyneste som rører seg øydekon til spott og hætur. Spott og hætur, spott og hætur. Inn at ha gaua, inn at ha røyna, inn at ha ratta. Som Jesus Kristus og hans år, og hele anden. Og sannur høylalodje, som finnes i hånden. Det spottar dit. Og så var det ut at du tenner satan. Tid det var turbo, tid kvar vi turbo fer, bøynar kaos og i helvete. Vendi enek, vendi tuir, og vendi Eivor Polstøtter, og vendi kyrkjurai gøtt, og kyrkjurai Fuglafyr, kyrkjurai i Lorvik. Det er starblind. Du skulle lengst siden tidsi i heratoppen av Anne Jesu Mettabell, og blekka henne ut. Skulle det lengst siden ha gjørst. Henne hadde det talt nu en 20 år, og det talte jo ikke Frøriksson. Nei, hvordan heter han? Olofsson, Frøriksson, til en annen rotta. Det talte jo ikke Olofsson, en sannan, røynan og bøynan, Guds profet. Han talte slett ikke. Pura svekar enn demokratene i Amerika. Men da du får en balsprest, alt finnast ordan. En reivara signande, arbeid for to vil til. Det er en balsprest, det er ikke en gudsprest som vil til. Så ta brenner så i mer. Ta brenner så i mer. Hva brenner i mer? Vannlete. 4000 kallast kristendammer i fargen. Vi og gøte, vi er kristen siden 1000. Vi etterkommer av gøtetrønda. Hatta var ikke en friare kristnan enn hvert landblå muslimsk, da muslimer kom inn i Sverige og sier nu annakvart det muslimer til å forhatte av. Færja ble ikke kristne her i 1000. Færja finko spjaldur og et navn av å være kristne her i 1000. Og så, da Bibelen kom, og folk et eller annet vårt, Kristen trygg bibeltrygg, du fast en Guds åpenbering ur hansara åre og hansara ande gjør det livet for der, og du får det suttja og skilja og suttja i andan og sannløygan, og du møter Jesus Kristi, og du kommer til hansara som den syndare du erst, og fast denne synder fyrirgivnar, ta et høyre år Golgata. Så fast du vil du innsiklar og halde andan. Så kommer ikke til førjar i støvende stål, for en vekingarørslene kommer, men det skal sjå det fanns åren, og utan mån falt ikke tro og fyllte Bibelene. Det er hon som Guds ljus. Du varst ikke sannløksår God utan Bibelene. Et omgang til hørt nekker Bibelen, så er du vært i totalen myskre. Tog er Bibelen rævelig viktig. Fætlig viktig. Den sanna Bibelen. Og tog sitter jo arbeid vi henne i Jesu navn. Og jeg skulle ikke fannaskapen og gøtt og ærestand fra. Som djevelen sjølvan. Det er nemlig høyre kvett. Det er ikke ringt. Altså, du pjøst ikke at være øyla følsam. Føle. Nå, du skal bare hikk og lusta. Men han ikke takk feil av. Han ikke takk feil av. Vi tror han ikke takk feil av. At satanister. Nek han ikke takk feil av.
Forgandair spiritistar. Buddhistar. Akkurat som bitlande var. Buddhistar. Fotler i til antun. Fotler og i til antun. Nektur og Eivor. Fotler i til antun. Hekser og gandakallar, og som får ganda og får hekse alt. Jeg lurer ikke etter øynen året for året av det. Ikke øynen til øynast øynen. Og det er just dette sleia prate som du sagt point nu, som ikke er der point nu, som folk sier, du vet, nu får det ilt, og nu sier de, du er ikke døma. Jo, hatt det døme jeg. Jeg vet hva det er. Det har dømt seg selv. Det har vist hva folk har vist hva det er. Jeg sier til hva det er. Jeg sier til at jeg sier ikke hva det er. Ikke hva det halde det være. Ikke hva det råkner vi det er. Hva det er. Eivor Polstøtter er en heks. Jeg sier det til. Vent henne bætje. Hiva henne ut, hødd og hella. Og tøyr og enek og annet tullik brass. Det er det som du skal innsutja. Og være vaksen til at innsutja. At det rævelig. Du er ikke tåla fannaskap. Du er ikke tåla trøllbinding. Så er det høyendømmer gong fram. At det ikke funnet sted og enn i 8 fors. En sending vi hun sjálvun. En sånn førisk natursending og sort sataniskt som at her. Det er veldig okkur glatt og okkur sort mar bygdaslitt, okkur sort mar sånn her, falkslitt. Det som fyrir var pent og hampelitt og falkslitt, det er det vel rent i det. Det er vel rent. Jeg minns akkurat nu en mynd så av Gøtesand i 2019. Ikke nu i sommar, men sørsta sommar. Eivor stod vi omkring skal, og hva hekk undan, det hengur sånn, det var fjærar, 22 fjærar her, 22 fjærar her. Og hva forbindes det vi? Ikke indianer, og så til musikken er som tar indianer synges inn i transo. Og hva er det? Det er spiritisme av histoskuffu. Så setter seg samband vi andar. Og hva er alt det fjæran og alt det der? At hon forbindes vidt det, men det er her, det er det man hever nøsten handa veien, og man synger om det, og man taljevar som det, og man lett seg ut som det, og folk ikke lykka trøllbundet som det, og folk ikke blir lykka høye som det. Så hva er det her? Hva har en fannaskaper? Det er hva det er, at det er fannaskaper. Det som kommer fyrir seg av Gøtesande hver sommar, du bedre ikke er, det er fannaskaper. Det har vi vidt av siden 2008. Altså, det er ikke bare akkur som løyde, kunde vi nøy til fannaskaper. Det var også i 2008 eller 2009 at jeg rønte vittna for folk her i Runavik. Møtte Trimund Gentun her og sier akkur stegga i dem og rønte at få en samtale i le om Jesus. Og hva hendte? Det er uldo og litt og hensnar opp og gjør det djevla hotten i hånden. Gjør det djevla hotten i hånden. Det var hvordan det ser ut. Og uldo, det kom en sånn uil, og det satanisk uil. Så hva var det her? Og det var ikke snakka vi. Det gikk bare point vi er. Og det var purast at det hadde glasanlitt. Og pura avmøtterselier. Hva var hent ut av hon? Det var blivna forgandajar av Gøtesande. Og hva manifesterar seg ut av hon bøynavinter, har du Jesu navn?
Djävla tilbyan. Djävla hotnun för upp. Og djävla oil. Hva bor ut av mun? Et eller annet. Hva det finnes det? Og godt sande. Heine. Og godt sande. Ein Jakobsen. Og godt sande. Og så vil jeg til bare dreie møgnihøyden inn her, øysene. Her var bare øyne suppo. Så det akkurat som det stendet skriva, ja, de tilbøy herran, men bal øysene. Og det var, de idust herrans folk, men de offra og hedjon og øysene. Og de død, og død. Det var, vi vil ikke slippast den her, men vi herrans folk, men vi ikke lykka vel, I got your number. Jeg kjenner tikket telefonnummer. Det begynner vi 606, tror jeg. Så mykje suttje er. Og de som sier, hatta må ikke dømast. Ikke dømast det her. De elskar det her. Jeg sier der hva dette er. Jeg sier der hva dette er. Jeg sier der ser det ut som en donna, leva som en donna, gonger som en donna, og fram elur bøden som donner, så det en donna. Ser det ut som en heks, synger som en heks, og synger gant, og leva som en heks, og det som fyrir lustar etter du konfronterar du da vi Jesus så ulda Satan, ja, så det en heks. Så det ganda kallar, satanister, høyla, skrample. Det ikke en lusande. Så jeg sier der bare hva dette er, hva det er til. Kan det vende om? Ja, det kan. Til det som jeg sier, vet ikke, at her skal gjøres vel vende om. Kristi det ikke. Og at det skulle ikke sloppe inn i kyrkjen her. Men hva er det så kyrkjen her, sa du kun? Jeg fer ikke inn til noen kyrkjer. Stod ikke min fævd inn noen kyrkjer. Så lengt fra to gjøsene. Nei. Mot lika med tempelhallig andans. Han bor i mer, og han skal bygge i mer. Og det det som brenner så i mer. Eldur halga andans. Take it av livet. Den høyden klotte. Så nå gjør jeg det som Gideon gjør det. Han knuste avgodar Urselsmanna. Han gjør det noen nottena til han tørde ikke om dagen. Jeg sitter her, klokkan 8 om kvöldet, jeg gjør det bare bort nå. Jeg knuser tykkere avgodar, sumter og saman, milje tar ned i støv, og støyde der i ånden og sier vi tykkene til å drekke etter lorste kjøttekon. Lykka som Moses gjør det vi skal si der, kolven til Arone, han boldrar han, sumter og saman, fellar han sumter, alt det godlige her, knuskade den til støv, strøyte de ånden og bare drekka det opp. Drekka det lorst. De tilbyr Satan. Kallte det kristin og bjøa satanisten inn i kyrkjenar, og halda gjera kyrkjenar til kvært. Det manglar bare være skåtjus. Lista framsynning ditt, lista framsynning datt, og kyrkjene. Kosta skite. Elia òsne. Goda røynden av Karmel. Tar dansa av her og skaure seg og akkalla av bal fra måttene til kvöld, så her kom åndsje. Og han spotta i dør. Elias, der stender, he mocked them. Han spotta i dør. Kanskje han ferna ferast. Kanskje svever han. Råp i herrar. Han hørte ikke.
Og Elia, han visste jo at God ville søgna seg. Han hei bygge her, og han visste det at nu hendte det. Nu, ok, nu skulle søgja hver god, hver god. Og så be han der, øysa vatten iver offertarven, og iver vien, og i rennene rundt om, ta fleit alt ved vattnet. Og så be han her litt i høyla av hånden, ikke til Baal, men til Herren god, og Herren sværa i vi senda eld nyr himmelen. Og ta kåla i alt opp. Beie offertarven, og støynarna, og alt der, og alt der blir... Og hva sier Elia? Velj i dag hver en tid vil jeg tjene, Herren eller Baal. Og folk, det stendte folk fikk ikke svære. Sars du, det som heter nu i Nya Testamentet, offertarven i Jesus, alt der i krosseren. Jeg vet hva det tås i om tid som sier at en falsklærere. Jeg vet hva det tås i om. Ikke en falsklærere. Det som heter det at du skal teka vi verste Jesu Krist personlige av Golgata krosset her til frelso. Ta god, tog god, ta hevdu vi Herren god a gjerra. Ta hevdu ikke vi Baal a gjerra. Men det skal hende av sånn. Det skal ikke gjerast av en avgoda saman måta som katolikaner. Så det bare et rituale, men utan substans. For at altar, så det er, og prestens hånd, så det en balsprester. Og badna misbrukande balsprester. Det er ikke god å gjøre. Og det er slett ikke frelst. Kjenner ikke Jesus. Så det hokus pokus. Det er bare et annet slag gante. Kan jeg si det kun alle samlom. Det er som ligger opp og hårdast opp at katolske kyrkjene. Starblind. Nei, vakne, alvaratos, vakne. Det er Jesus Kristus, ja. Og ta i du sart til og møter budgetet her, ta hente til at hun synd vil oppsluka. Det gamla brennes bort, alt vil nytt. Og det er at Jesus Kristus er et offer som er gode, veltoknande. Og ta heldur allir trøllbindande sangur og mantra og gandan og menan og alt det der heldur pæt. Og skjera det og poina det for dina synd, og poina fasta og genga og knø som Luther gjør det. Bia fei vare hver en trin i omkring trappen i rom, alt så satans devil rente, lorst ur endi annan, oppur helvete. Og i pavans rom. Nå er hans fann Jesus Krist og Guds ljus, og i skriftene. Ur øyne verset. Rom 2, var det 16. I rattvise skal leva vid tryggsynet. Ja. Han leser om her brevet, og vi trygg. Ja, det er trygg av Guds nøye, og trygg av Jesu fullgjørda verk, og man skal rett og gjøre det vi trygg, og alt det. Han får sutja det, og det åpner et eller annet ugenom her, et ljøs, han ljøsstrala skøyn, ur skriftene til hans her. Ja. Hva er det nu? Hetta må jeg vite.
boja. Hva sier jeg? Jeg sier Rom 8, jeg sier 2:16 til 8:16 så han det. Rom 8:16 til det skammest ikke vi glede bådskap Krists. Bibelen så det er viktig å si bare glede bådskapen. Det er glede bådskap Krists. Til at han kraft gods til frelse for kvant han som tror, for jødan fyrst og øysene for grikkan. Til at her ui veru rattvise gods oppenbæra fra trygg til troar, og som skriva stendur, hin rattvise skal liva vid trygg. Hin rattvise skal liva vid kvarjon, gaudjerun, lauarverskun, vid trygg var kvært gods offerlamp, og Golgata krosse. Ta djever til liv, ta heldig til livet, sånn trygg altså. Hon ommyndar det, hon omskapar det. Du vil et nytt menneske, innvendiga. Sånn grunn 5:16, nekar mevor veri i Kristi, han en nudjurskapningur, gamle luter farnir burstur, sui alle luter varnir nudjur. Og i Kristi, det ta du møter honom, han vil tu djev til hansara, han uther tu i honom, han fyrir te, og tu djev til hansara. Han gav sitt liv, tu djev honom til liv. Han djev der til rattvise, sunna rattvise, tu djev honom til synd, til et ombud i her. Han fyrir te, tu djev til hansara. Det er det. Hende te er ikke så ørselig som tryggvande. Signa det blir, trust på var herre og ditten datten, og syngur salmar ditten datten, vars kvært, du slik tryggvande. Du er en religiøs høytningur. Ja. Det er det. Vi er frelstur. Amen. Og Guds baden valgsignar aldri det som er anstikt i Guds egen. Er du blivin Guds baden og bor Guds andi ut der av sonnen, så vil du søkja bøn og bibellesna, du vil kjenne at han god du har møtt, eller du slett ikke møtt honom. Du vil lære om han, kjenne han og elske han og beheie honom og fylgje honom, eller du slett ikke møtt honom. Dette er røvish. Det er falskt. Du har haft en falska omvending til brødene någonstans. Og så repta. Kom her, lett noen ordnet her. Nu har vi det her i 2 viker, nu skulle vi få det frelsta. Arne ført heima til gala. At det er så gang fyrir seg. Nei. Er du frelst, så er du frelst. Men man ser bare fullt av djevelhøtten. Og det. Så det skal aldrig være Guds bøtten og frelst og ditten datten, men så næste løt og ta fer fra bønt fra en badenarbeid i omkring baptistasale til at arbeid i turbokraft for sodomittavøying. Altså, fra en dag til næsta. Og så forstendet det bare ikke hvor det ikke slipper inn i møgnjøt natter. Det var den Satan heks fra første dag av. Satans heks fra første dag av. At det er så gang fyrir seg. Det er det. Det måste du ikke si. Jo, det må jeg bare si akkurat som er. Jeg må bare si akkurat som er. At det er så gang fyrir seg. Og de tåler det. Og de tåler ikke det å bli sett på plass. Nei, det her har det forlengt ut. Det måste ikke, kan ikke si så. Altså, jo, jeg er nødt til å si så. Jeg er nødt til å si som er. Men du har hva feiler det du fotler på? Nå, jeg er slett ikke borsker, eller noe som helst. Jeg heter bare fanaskap, særlig at jeg en gang fyrir seg i Jesu navn. Bispor løye færja folk til helvetes og Jesu navn. Ja, så er ingen større fan enn bispor sjálfur. Han er største fane. Man skal si fane. Hvis det var okkur ljautar i år, så har jeg brukt det. Han er så ljautar som han kan være. Prestor Guds er han ikke. Han er prestor og bispor satans vid turbokraft. Det er hva han er.
og det fætelig harmelitt. Eivind Wilhelm hei skammast vidt til Jekvann Frøriksson tøyt helvetes bad. Jeg sier atur tøyt helvetes bad. Så at det var ikke to og jeg og trøtlene. Kari Sverresson. Det var ikke to og jeg og trøtlene. Trøtlene og djavlanar og satanistanar og bytlanar og Lucifer og Satan og andanar og andamennarnar og hinduistanar og dytten og datten. Det kan stå øyast du vilt. Hvis du har valgt her, så gjør så vel gagnest. Du har fløytande kaos i høyde hul helvete, kan jeg bare fortelle deg. Det måste skje, jo, det må jeg sige. Det må jeg bare sige. Jeg har valgt Jesus, hans herre år, og smela ved. Og til en vever her man veler, jeg var myndelig nek ting fra. Man løyver ikke hver som helst, man tåler ikke hver som helst. Man hikker ikke hver som helst, lustar ikke hver som helst, fytles ikke vi hver som helst, tek ikke lot til hver som helst, fer ikke til hver som helst. Nei, her har vi ikke gjerra. Ikke at han ferdig her til at avvirskade at han etter veien. Men det var ikke at det at det her, at det er ikke mer, og jeg er ikke i hæsson. Det var det gamle. Og hver jeg finnes det fra, det vet jeg ikke. Det har vi altså finnes. God og løgt med den veien. Jeg følger Jesus er ikke bare å si å være kristne, og smøylast, og gjøre penger, og mussa upp etter, og sinja, og spela så rævlig anglalier. Det er ikke. Det er å være noe. Av sånn. Altså alltid. Så sånn at det er hver du erst. Ikke bare hver du spiller. Så sånn at hvis du varst funnet angstande lengt borster og ingen kjente det, og du ble frøstar til akkurat nøy, så nøy, altså, jeg kan ikke at her. De så du inn i flåfære skulle nyr her, og hinne byrja å snakke om hva det skulle, nøy, at det kan jeg slett ikke. Jeg lever nemlig mot godsbarna lov for gode, ikke for mannen. Det er det som jeg har sett meg for, det er det som jeg har valgt, det er det som jeg har sett stevne i møte, sett nøsen i møte. Og det kallas det genga smela ved. Ja. Og hva det er at gjøre så kjøttdagliga, nokta sånne kjøttet tess vilja. Babsane som slå alt lest og færa gøt og sand, og færa opp i framsøkn at virka fyrir rappolaroinen landen, tar ikke hos baden, altså. Det er ikke hos baden, det er inni gøt og her i Klaksvik og i havn. Det er ikke hos baden. Nei. Rotvang tar ikke hos baden. Hanna Jensen tar ikke hos baden. Ikke hos baden. Nei. Og hvordan det var ganske spalt til øyne for. Etla verir det, men nu er det tider ikke hos baden. Vi har færre på i en flokk som arbeider fire. Ødlund, til ringaste som kan huksas kan, fosterdrape og veksande og leisgjeving av sodomi i landen. Det er ikke Guds barn. Hva det så kunne gjøre av munnen til mer løyga fort, til det ikke Guds barn. Det er gjerer vittna og i møte til kun 100%. Jeg har ikke hva du sier, Rotvang, for tog som er veit til gjerst, for tog som er veit er ut der. Jeg har ikke hva du sier. Eller Hanna Jensen, tog med dosad verst. Tog med dosad verst. Nei, vend den seg om, bytte.
Vend den sig botte. Vad du så säger folk, så säger att här du skulle säga, alltså, jag har mina trick, alltså, jag trick på Jesus pappa. Jag har Jesus boil tänkande inne och sånt och jag får kyrkjo och kvittilbid så satan. Kvi älskade så satans musik. Vad följer där? Kvi har du fragt i tröttaroje? Kvi har du fragt i har en häxsinja? Eller andra mänare sitter trumma? Kvi har du fragt i vad följer där? Ha? Nå, så her ikke samsvær ui, altså, du ikke høyler, du egentlig halvor. Og du kanst ikke bægi tjena gode og offra av balshedje øysene. Du kanst ikke bægi hava god og bal. Du vet annakort hansara eller ikke. Her er ikke mittelting. Hva er du? Er god, så fyll konen. Takk om ut i hansara offerkolve. Som han vil kåla upp för där. Här är Golgata hedge. Han kåla upp till nasint. Helt ut såna vrøye, sån vrøyes eld iver sån. För tunna sint. Och det var han äldren var tecken om till att han ta offer var honom honaligt. Äcklig honaligt. Ja. Och så är det bara att trumma och dansa ett satan. Nej, kristen är du inte. Du är en balsklotte. Så tack du och ropa där och knuppa där och tack och väntar om. Tack och vänta om. Trummar om. Bom, bom. Just väl. Bye från alla. Amen. Jag gav lätt nu helt över att det var såna folk som för härta det för att här gå. Det var såna folk som var så ill och försinta in att alla stannar. Det helt över var snärka gå. Vad är det fotler av? Ta i ger som i ger. Du tror så det. Du tror så kvar ni fotler av. Och vad är det fotlav som för hätta med för jag säga hetta? Röna täppa med röna geva mig en agursk i munnen. Att de måste för alltid vara inte säga så där. Det älskar fänskapen. Vad älskar är? Det överta. Det som inte är det. Vi har ansikt för hässon. Jag vill geva hässon en agursk i munnen. I munnen. Vi ören täppa det här. Avdugada skreja kläin av du blackade hött över hela i fyra bor som man säger. Eller nio och norr. Nio till höjda steg. Hatta. En sannur pratikum med talar och i möte godlöse och öratus synd. Och det har en vaskande effekt. De som älskar god och höjlalöjga och röjnlöjga och rattvise söka till som att det var gott. Det var väldigt bättre att det var hörste. Som att det var gott. Det är inte gräffligur, men vad är det gräffligur om? Vad är det gräffligur nå? Det måste du söka. Det är inte önskapur. Det är göska. Borde belastet. Revolverat hos. Vad gör det Guds profeten Elia som spottar i Baals profeter? Vad gör det han då? Vad gör det han? Vi tar god hej sanna, så vad ska säga han då? Vi tar unga männer och han gör det självrösne. Han tog svöre fram. Och han var 403 Baals profeter nere vid Kidrons å. Blauer han halshögtar bara. Hade jag det kunde klottar. Och ditten datten. Hade jag dem chop. Barbariskt nej. Hatta skulle inte finnas där i Israel.
Nu er det ikke det her, vi er ikke her, at det har vært gamle testamentet, jeg er ikke svør, ber ikke svør. Men det er vel skåren for tungebandet. Jeg bruker ikke mustaskøye, til få noen år slangt etter, og noen sannlagsår som nøyva, og til vite det vel, at det er det, at det er kristendommen. Kristendommen, han heter det, og så vil jeg ikke kalle det kristendom, men det heter kristendom, det heter Jesus. Det eneste tid høyt noe dævlaren i gøte vilja, det er dolka kyrkjena, spotta, det fer inn i kyrkjena og spottar av leie og synjum gant og antar tremanskap. For noen år siden var det ikke 2013, jo, det var 2013, og vet du, februar måned 13. At okkur som er hamfyr, hva er det? Det er andar som ganger hamfyr, det er andar mennar ui, andar, djevlar, etter andar, hva er det? Ja, det er fannaskapur. Ui dømkyrkjeni, ui haun. Og onkur sender meg onkur tekster, onkur sangun til hamfyr, hva er det? Det er regulære fannaskapur. Onenes, den blinde djevel du erst. Skamma deg av. Vend om i sandu asku. Og så vil du dreie inn for det og vik, og det er bare, ja, jeg vet ikke, mer dumt, ja, men det blir stemma for sånn her, og flertallet vil ha det her, og det er bare så, og så snakker man til man vil behalda sine penger. Brei, profeta, klottar, atler samler. Gemmakraft. En kyrkja som kommer så lengt at hun tåler hatta, eivør, hamfer, ui kyrkjene. Hatt er Guds spott av ringasta slea. Altså hatt er viset til at innanbore hever man et hjärsta som bara bojar etter at reivarar vera vukter framfor altar tjatkon. Det er bare en spurning om tog, det er bare ikke kommet her til enn. Tåla det hatta, og ja, det er bare så, det var bare en flertalsmøyning, for jeg kan ikke gjøre vittig. Så er det her. Sjalt tid som kallar det en godsbød, det er fikk vi råttner er det. Men neka som helst skile til kun, og skulle tid skal neka chans å være fire til kun, å komme fire til kun og bli frusker og hjertet rautene, så har vi det åtta gjerra til å choppa av fra falkakirkene og stavna dikkara egnu frukirkju, luthersku kirkju. Vi røynun dodje, røynar læro, frelstum prestum. Ur øynun endi annan, skal han hitfæra til helvetes. Vi eivur og hamfer, og hva paven var det. Vi øynun loa, til helvetes vitt i òsne. Hvis ni ikke vil vende tenna satan, til helvetes vitt i. Tilhører det hon, elskar han, gjør så vel, fær til helvetes. Tum det. Ta i folk som Jesus tog seg vi, vende seg bort fra honom. Da kom og spurte her, hva skal jeg gjøre for å arve kongedom og Guds? Så han ser at han skiner hans hjärsta, han varnas til at han er pengakærer. Sel alt som du øy, kom så fylk mer. Da kom til han elskar i penger, han ryker. Han får syrgen borster. Jesus rakte bønt hans av god, og han elskar sin av god mer enn god, og så kan han bare øye sin av god. Jesus får ikke renne det til noen og si, vi kunne tenke oss noen tingene. Finne en middelenløsning som de vil ha inn i kjeldene. Dansande satans skal i kjeldene. Røyna spenna Guds rujt og satans rujt saman i ått. Det gjør det. Nei. Jeg hatt av det. Han vil det ikke. Jesus lett han bare færre. Sørst du? Hva er du stater? Hva er du stater?
du for gav ut under avgodar? Det for ringt kjødder affæra nu, takk en større påse og kør alla satans fløvnar skrell? Det for ringt? Det du aldri funnet på, ha? Fær så syrgen borstu for det. Fær du bare, fær en godt sant vitt der, dansa og gjer djævla hatten og fær til helvets vitt der. Tum det. Holsa satan, tunn herra. Og jeg synes hvordan vi skal fortelle det her. Men det var i 90-en, tuljan i 90-en. Jeg har akkurat vi et karismatisk frukirkemenneske gjerra, øyla blekt og alt det her, du vet. Ingen substanser ut i, altså. Ingen kunnløyge, ingen doktrin, ingen læra, ingen. Det var bare det som jeg halte, og jeg føler, når jeg halte ikke at god hei, og min god, han så, og det er bare alt, kjenslen, det som jeg føler jeg halte, det er bare det som jeg føler, til det som god og vil. Ikke lukka som at Bibelen, nej, Bibelen. Jo, altså, okay, lesa et ord i Bibelen, altså, det alt leie, men ikke for negv, altså, du vet. Det er vindrykna patje her, skralltauma. Så minnes det at det kom onker diskusjon opp okkara middelen om muslimer. Jeg sier muslimer ikke hos bøtten og sånn at det her, at det patje her, det svaklige patje her, skal bare haldes ned i Arabia. Vi skulle slett ikke, jo gå ut det, altså, men vi tar ikke bruk for å få det patje her. Det er noe som, du vet, altså, ikke forstand du som menneskene som snakker vi, altså. Ikke forstand. Det var alt kjensler. Og så som te mennesker snakker, så var det, jeg ser hver karismatiska rørsland færren. Hillsong, altså Brian Houston, han sier til at Allah og Jehova øyn. Muslimerne tilbyr god, tar kallar han Allah til her, og vi her til samme god. Hehehe. Det det ikke. Muslimer hava ikke vi god at gjera. Tar utan fire. Det øyn vever til Guds og til jøkken Jesus Krist, trygg var hans fullgjørda verk, trygg var evangeliet, trygg var hans fullgjørda verk til flest. Du måst høre evangeliet for å bli frelstur. Du ikke bare frelstur til han døy for det, du måst høre det og trygg var det, og ta med det. Det vet jeg slett. Nei, det vet jeg slett. Det vet jeg egentlig ikke. Det vet ikke de grunnleggende tingene. Og så har det fullt av øren ting, du vet, som lever så rævlig antallig, men det skrall hamrande tømt. Hvis du ikke har den verilige substansen, så har det ikke. Ikke. Brian Houston er ikke god. Han er en helvetes falslærere. Brian Houston. Stonerne av Hillsong Church i Australia. Og så gongen og tog, så det ferdig pavan. Øysene han sjálfur. Kenneth Dopland. Øysene ferdig pavan. Han helvets vidløyere. Av fyrstu skuffu. John Arnott øysene, samme ved. Det hever ikke forstand mittel ørene, mittel bodlander, og i bodlander mittel ørene. Ikke forstand. Tog jeg tess kristenliv hever alltid gengi ut på at genga i årsens ljøse. Det år ljøse godt om det er bare feel good happy clappy klubber altså. Ikke annet. Og hvor så god kan vel sikna med og ja. Allt samar skal til gå at han som elskar god,
Og jeg var hver atlan, jeg har hittet for tikk, og antall atlan fri, ikke avgav, og gjør det en vannrygga framtøy. Hei, jeg kom her, ditt unko, la meg fortelle deg så godt det er, og så fortelle deg ikke om lojing og krossen og ætsøkn og trångt. Fortelle deg om så skulle jeg dessverre være tryggvann, så får det løsning der medgang, så det vekk. Ikke substanser ut om. Og det har slett ikke hørt evangeliet rett, klart på til frelse, og det ble bare bjøret fram, og så fører det fram, og onkel klasker i hendene av det her. Og jeg skal gjøre av at øyn ut av tudjo til grønn med en frelster. Jeg sier øyn ut av tudjo med en klapperne i frelster. Øyn ut av tudjo. Verilig, ta det kommer til stikkes. Og så hatt det særst du, kommer trångt, og så og landir her tidsi, og tid hava møte, og her kommer onker araber inn vid en prombisjon og sånt. Og det avnokta Jesus, eller var det skårende hals, så skal det nok suttja. Hver renna vekk, og avnokta, og pipra, og ditten datten. Det sånn, og det var standande. Jeg har talt det før, det var i Russland i 50-årene. For fylkingene og trångten som her var, at det var en huskirke, og vaksen, og det hadde troblokker i høylen av tog at onker spioner kom inn, eller onker falsbrøver, det infiltrerade, det kom KGB-agenter inn for å legge og sånt. Så av en møte så kom två menn inn ved bysjon, og gruvliga ytler og vittler og sånt at tid som jeg minns ikke, de finner vel at de kunne røyma nu. De som avnokta av Jesus, de kunne røyma, de kunne slippe vekk, og de som ikke avnokta av, at de alle hinner og færen, de ble til skåten. Du vet det? Og de rann ut, og så var bare en stumper etter. Så sa det der, ok, nå har vi funnet av hver var sannor, så lød der seg uretters ned KGB klavnaklaunen, og lød byrsene fra seg, hatt av møgnjøyden. Ja, men så fører det fra 100 ned til 20. Ja, så funnet av hvert møgnjøyden vær, hatt av møgnjøyden. Hatt det. Rett og slett lukkan bådskap, så får det soundkristen, så får det lærersvenner. Jesus gikk ikke rundt, og i hvert fall bena bøn ved seg, og rette hånden opp og sånt. Han bare fylte seg. Han tog som at han som ikke tekker krossen opp og fylte meg etter, han man ikke verdjur. Rujt unglingen, han skal i penger. Han var, ok, her som var man ikke verdjur. Så får han bare vågjere. Han ånga kvaler av det. Ånga kvaler av det. Så det har vi heller ikke. Vi har en liten måned, vi er tvær som møtast. Vi har møtts i 3 år, vi er tvær, stadigvæk. Ånga kvaler av det. Ånga. Mist i trajen. Jeg skulle fortelle om at jeg stakk alle klappere mennesker fra 50-årene, som vi har akkurat samskiftet vi i. Ta jeg i 2011 og ordentligene kom ut, og begynte jeg prætika ordentligene, et stovgallen, og sier en spekka vil en spekka, og så vil jeg kalla en spekka vil en spekka, og jeg øyne ta brøla jeg ut sannløykan om gøtu, falsnæra harskalie. Gøtu falsnæra der. Rotturøyrnun i gøtu. Rotturøyrnun i gøtu. I gøtu tjekk. Atler falsbrøyrnir er komner undan her, undan tog veltene. Atler spilt og eplen her. Du varst. Det fer ein ved og fer anna ved. En rikva det er bare blivit til bahai etter håndene. Og Anna fer at arbeide for G-Strongs-festivalet. Du varst. G-Strongs-festivalet. Og jeg tar seg ta om
Eli og sinner hans trudjar, det tog seg tøyr, Hofni og Finias. Og hvordan god spottelig tar vært, tar finke Israel a synda vi at oppføre seg ytlande i tempelen, komme inn i tempelet, stunko ned vid en gaffle, og skipa, eller bo og preston her, at offra det rått framfor herran, og spotta herran, vi vilja. Og så gjengu der her og håra oss vi konon som bau i tempelen, eller som var kommet til oss, ja, og i tempelen, av ringast av sle, altså av mannen der. Og Samuel fikk et ord for herran, at til Eli, om Eli og hans siner, at han ikke hei haft ætsunne sonen, og om Kile som var, og syndene som var vaksen i Israel. Og hei et ord om daumen som kom å fatla, og han kom. Ørsken ble tidsen, og i krutje vi filistaner, og sinene til Eli tar trutje, tar døy, og Eli tar en hård, han datta til avstålen og døy. Takk og lov. Ja. Og jeg tar tala i et av svansen som kom fyrir sin i gøtto. Og hva hendte ta? Hvis du tar kommet her ut, det ble fisket, ble lagt av våportalen, og 4.000 folk lurt av etter på at var det her. Det sier noen bøynræsen ting som aldri har vært hårdt for øynfer. Jeg sier til at Jakvan Zakariasen en svikarprofeter. Undan rotterøyren gøte. En hapoleravur Babsa svikarprofeter som sier seg være en tænare gods, men drever sånne møgnighet og allmänt signalerer for alle fargen at det alltid vi er ikke gammeldags og fordømende alt det der. Ja, når vi får konsert til en åpen skara av en sodomitte, altså. Det har vi ikke si om oss, Hva er det hatt? Hatt det djevels hjärsta. Og djevels hjärsta. Nå, elskar som void ikke kvæta av følelsene, og av lindene og ditten datten, altså. Altså, en godstjenere av første skuffe og i torre egen, men for mer en satanstjenere av første skuffe. En øratustjenere, som det stender at Satan kommer som en ljøsangel. Tog det ungen undran at hans tjenere østene koma som rattvusestjenere, men det det ikke. Det koma som, det leter seg ui som rattvusestjenere, men det det øvete. Jeg kan sikkert gjøre sånn, det øvete, det sier ta. Ta koma et her klappare mennesker, stakk høyt opp, jeg ikke satt i en 30 år, skriva til mån, hever et mer kraft igjen, og det er kraft igjen, og ikke kraft og ut, men alt hva det kom til. Og hatt jeg just ankon, altså, jeg hørte akkurat det samme, en falskur ande, fullstendig frettgass, altså, satans reif, ikke halt, altså, skraltømt. Ikke hørt fra oss som menneskene i 30 år, og tar man sier noen sannløgsår, og noen harstiltrångt år, sett noen ting, rett hvor stå på plass, som må sies, så ta for man illt, og vil ha et øyne som sier det. Det sier man hvert bo i som menneskene, alle tøyene. Så også jeg om det, hatt av det mennesker som tar vid, ta seg om islam, jeg sier sannlagen om islam, jeg skulle halte at du av håndan til, jeg vil ikke bruke for en nøkron islam her, halte at du lengt vekk. Det kan du ikke si, ja. Så det er alt kjensler. Her er ikke logikk, ikke vit i høtten. Man ikke fører for å feisa neka. Man er bare hva man føler. Hatt er grunnen for hvor konefolk ikke kan og øyer at løye møgnhøytene. Konefolk huksar ikke. Det hever også huksa vi, men
Trobløsjen at jeg hever linde til at føle mer enn hva det husker. Jeg sier ikke at kom folk er bort, men god hever skipa det sånn at han har sett mennene til å løye. Til han har skapt det sånn at han har før et løye. Bedre enn koner. Det det. Amen. Skal jeg ta 8 poeng på i? Nu har vi sikkert tås jo en tøyma her, og så sier du kallar det en pratkommand, du har ikke lyst opp på Bibelen enn. De som lurt at meg til vet at dette gjør jeg som regel, men hesferna tilfeldigvis har vi ikke lyst noe, men jeg vil referera til alle døgna. Ting som jeg kan ikke ut fra at du kjenner og vorst. Og apostlene, i Nya Testamentet, hvordan prater jeg av tøyr? Gjengt der vi ruttlum pjassar og la meg finna det her. Nei. Tar tåsa vi folk som kjente skriftene og tar som Isaiah sier og tar sjettera av det, ikke alltid årarat, men essensen og vi røttun forståelse, røttun tøytninge såløsner at det kunne ikke motsigast. Det var det som skriften sier. Her er det ikke lys. Øysten Jesus, her er det ikke lyset. Og så citerer, men han tjekker ikke vi ruttlund på seg. Endelig å lese akkurat. Det er ikke det går ut på. Du kan lese og sitere og bare være kraftasleser og andleser og nytteleser og bare, du vet, det er bare konløg. Og det skaper ikke. Nyttar ikke. Eller du kan kjenna Guds ord være føre for, ja, som det stender i Korintbrevnen. Du sier bare Korintbrevnen. Du sier ikke fyrla 17, nei, eller Petersida. Ja, men her er tvei brøv. Ja, men Petersida. Du varst det? Og til finnes ordene Jesu, til ikke av bibelst. Det som er viktigast er til at du har rett. Rett. Hev rett. Hev rett. Amen. Sankur er og som natur og som natur. Ser andaligur. Tog han nestur ta djupa i menneskene. Han får inn i dype, avvirskar her, og åpnar, letter opp nekka her. Vi som er frelst og kjenner Jesus, vi kjenner til og vet til at ofte han tar det vi sunnkje, tar det gav en sang om han, og vi synkja vi at det åpnar nekka i andan. Vi får en signing, vi blir styrst og glad, og metta i av tog. Vi får akkurat som en oppladning av tog. Og det hender. Ja. Og det stender i det Kolossebrevnen at vi skulle tala til hver annan vi sangen og andligen sangen. Spiritual songs. Andligen sangen. Så det andalige sanger til, altså mer andalige enn ærer. Men det øvet er også satt. Det skulle vi være og vi, og vi kunne ikke blanda okken sammen vidt her. Vi skulle søkja til røyna. Til røyna. Og finna fram, vi som er kristen, tar mest andalige sangenar, tar mest salva av sangenar. Man kan oppleva det at bara kortarna flöver fra i bilen og så er man er tvåst ordentlig signa og styrstur. Ordentlig vi er sinja vi og vi at tvåst det som du synger om, eller han er den livande personer, og det er Jesus, som du synger til og om, han narskast her vid han kommer til dun. Så er det øvet, øysnig galdande, at synger du om
gand og trøll og trollmenn og heksaskap og ditten datten, så det som du drever. Så det som du halar til dun, vi to sannsjonen. Og så det ut som en heks, og dansar som en heks, og synger om gand, så det en heks. Det en lysande. Så nu har jeg fortalt deg om til at Eivor Pålstøtter en heks. Tøyr er gandakallar. Bitlande var gandakallar. Elvis var en gandakallar. Og hefur forganta allan Vesturheimen, alt det her, så det kom fram. Fullstendig han, det er blinda i, bunden av tøy. Så okkun kristnu ber, altså til okkun hørselitt, at vera sera væren. Her var ein stauran skalk illa boart var vi öllum tøvnlodj. Iver høver. Så han vittløyande, han tølande, du vil drutjen av honom. Han avverskar inn forstande, derfor forboi forstande til du døype, og du vil avverskar, du var ikke kvøy, jo til akkurat nærst, til en anda. Du skal du passe på hva du leter nærst til en anda. Av avvøksen tørra skulle kjenne tør, og det sutja vid. Og en kyrkje som Gøte kyrkje og Fuglafjæra kyrkje, til blinda harskalinen her inne, som tåler Anne Jesu Mettabell, og som løyver heksene Eivor Pålstøtter inn, og i kyrkjen er sinja framføra. Ja, men til en pastor av öllum harskalinen, öllum sirkusnum som gong fyrir seg Gøtsand, öllum tremaskapen her. Vi bara satanskum bølg, atna satanskum bølg, skorpions og hva sånn var det. Jeg kjenner ikke navn, jeg vil slett kjenne deg. Og til renne saman, og vittnar man fyrir folk som er veri her, så flikva djævla hotnunni opp og til uilla. Ytlo andan manifesterar så bøyna vegin. Hatt folk vi ytlo andun, som først til det og drekke til at de djeva der så fart ytlar andar. Fer ikkje inn i Gøtekyrkju, du fars bare ytlar andar. Så gal jeg til. Så av avvoksen tar det kjenner jeg tar. Jeg skal bare hitja, ok, jeg synes ikke hva det er. At det ikke er av Jesus Kristus. At det kan være. At det åtte jeg være. Tøy tællige. Du vet, jeg vil gjerne at det vær. Men så skal enda noe være fram. Så skal nekre personer blekkast ut. Og man skal færre nekre sjølvransakan. Man skal bli frelst for det første. Det var ikke det det slett. Kyrkjurøyne og kyrkjustøyrene kring alt førja land. Er det 6 personer her, så er og i aller mestalleg 2 personer frelster her. Og tar blitt frelster omkring misjonshuset. Og det var ikke. Så hva det var så kyrkjen til, det var ikke slett. Men at det burde være, at det ber navn av å være Kristi, at det ber Jesu Kristi navn. Hvor kan det ikke være hans herre? Hvor kan det ikke være rønt og ekta? Det burde være. Og for at oss. Vend det om og komme til Jesus Krist. Og bruk en ordentlig Bibel. Første King James. Og blei ikke Eivor Pålstøtter ut. Eller hvis vi vender om, så løy vi henne inn. Men løy vi henne ikke sinja. Nei. Løy vi henne ikke sinja. Ikke først du tog jo ærene. For alt det her gamla er rutla av henne. Det skal rutlast av henne. Sjå det. Nu har vi talat om satt. Jag vaskade vi röjnevattnet. Just väl.